ifra tilsvarende prosjekter I Danmark. Jeg vil også si før jeg begynner at det en jernaldergård der skal få se byggingen av. Vi skal bygge en bronsealdergård. Forskjellen på en jernaldergård og en bronsealdergård ganske liten. Den der. Men la oss tenke oss, det vi skal se her noe av det samme som skal skje I dalen. Men før jeg begynner på selve byggingen, så har jeg lyst til å gå litt tilbake I tid, sånn at vi kan plassere bronsealder på riktig sted. Det mellomistid. I de lange, slanke åsiene streifer flokker av mammut. Rester etter disse store, hårete dyrene har vi funnet under anleggsarbeid I de traktene. Skimter vi små jegerflokker som sniger seg inn på de beitende dyrene. Det sånn som vi må overlade til fantasien. For det skal enda gå 10.000 av år før vi finner spor etter de første menneskelige aktivitetene I Norge. Nå dekker isen mesteparten av Skandinavien. Utenfor kysten av Vestlandet strekker det endeløse Nordsjølandet seg over mot England. Det her, på Blommenvåg ved Bergen, som vi for 14.500 år siden tror at de første nordmenn slo seg ned. Men ennå skal det gå 2.500 år før vi finner sikre spor etter de første forfedrene våre. De dukker opp på Høgenipp I Østfold. På de ytterste øyene, som I dag 165 meter høye topper, slo de seg ned og etablerte sine første jegerboplasser. Det her arkeologene finner spor etter de første menneskelige aktivitetene I Norge. Flint. Dette, den fantastiske steinsorten. Det var den som satt våre forfedre I stand til å lage jaktredskapene og bearbeide fangsten. Den ligger strødd utover dette bosettingsområdet. Flint, det det eneste som kan holde seg I 12.000 år uten å forsvinne. Her fant arkeologene rester etter pilspisser, stikler, flekkekniver, borr og økser. Flinten hadde forfedrene våre tatt med seg fra Danmark. Og redskapet identisk med disse tingene som vi finner I det flade landet. Og hvorfor befant de seg her da, på disse forblåste øyene, like under isbreen, som strakte seg noen få kilometer lenger mot nord? Svaret de rike fangstmulighetene. Rein og sel, fisk, vilt som forfedrene våre jaget, og hadde jagt siden tidenes morgen. Dit dyrene dro, dit dro også menneskene. Sakte stiger Norge opp av havet. Isbreene blir mindre, og Nordsjølandet synker I havet. For 9000 år siden finner vi rester etter det vi kaller nøstfettkulturen. Vi finner nye typer med økser, laget av grønnsten, nye former på flintredskapen. Menyen var allsidig. Hjort og elg. Småval, sel, geirfugl, alke, lomvi og en salig blanding med fisk. Og denne kulturperioden holder seg I 3.500 år. Og det noe å tenke på I dag, som teknologien og kulturen forandrer seg fra år til år. Det rart at vi som litt eldre har vanskelig for å følge med? Så, for 5.500 år siden, så finner vi de første restene etter fedrift. Tegnet, vi har de første tegnene på at forfedrene våre begynte med åkere. Pollenanalysene viser at de første kornsortene begynte å spire her. Vi får det som fagfolkene kaller for den neolittiske revolusjonen. Nå trengte de ikke lenger
dra av gårde etter dyrene. De holdt dyr selv. Men det skal enda gå 1500 år før bondekulturen får sitt endelige gjennombrud. Skjønt, gjennombrud. Enda vil jegere og bønder leve side om side I det karrige landet som vi kaller for Norge. Og I skogene kryrde av vildsvin og elg og hjort. Og I havet det val og sel. Og I fjordene og I elvene koger der fisk. Nå vi fremme for 3800 år siden, så vi fremme I det, I den perioden som vi kaller bronsealder. 1800 år før vår egen tidsregning starter. Bronsealder, og enda dette for noe. Metallene, kobber og tinn, danner en legering som setter navnet på perioden. Dette brytningstiden når de gamle veidesamfunnene blir bofaste. Vi på Sør-Vestlandet får vår kulturelle påvirkning fra frendene I Nordjylland. Spesielt funn på Lista og Jæren viser fellestrekk med Danmark. Om det var innvandrere som brakte det nye med seg, eller om de var de første nordmenn som lot seg påvirke gjennom stadige turer til Danmark, at de svarene forsvunnet I historiens glemmebok. Og mange mennesker var der I Norge på overgangen fra steinalder til bronsealder. Jeg spurte Perry Rolfsen, og han sier Sør-Vestlandet, par tusen mennesker. Det ikke mer vi snakker om. Og med Sørlandet da, her finner vi små stammesamfunn spredd utover kysten. På Otaneset, det vi kaller Oddaneset, Otaneset utenfor Kristiansand, finner vi alle kvaliteter på bosetting. Her møter Otra havet, det rikt fiske og et yrende dyreliv. Forutsetningene finner vi flere plasser langs Sørlandskysten. Letter vi litt på historiens slør, så kan vi se små steder med 3-4 familiegrupper som sammen utgjør en lokalstamme. De har et langhus, de har små ågerflekker, og rundt beiter der kanskje en ku, noen sauer og en geit. Og sånn artet livet seg for de første fastboende, og dyrka de, og så bygde de husene sine, var med mat og klær, og så levde de. Det slike spørsmål som jeg prøver å finne svar på gjennom etableringen av en arkeologisk forsøksgård. Jakten på disse svarene har skapt ideen om å bygge en bronsealderboplass I Høvåg. Det dette som eksperimentell arkeologi. De siste 5-6 årene har jeg drevet på å skrive en roman, en trilogi fra bronsealder. Og jeg synes liksom når jeg var ferdig med å skrive boka at jeg hadde såpass mye viten om bronsealder at jeg hadde lyst til å gjøre noe mer. Og I og med at jeg gift med Eli som den beste oppbakker en kan få på det en holder på med. Så ble det da at den har lyst til å lage en arkeologisk forsøksgård. Og vi reiste da til Danmark og så litt på hva dette var for noe. Kjører jeg bare over nå? Nei. Nå vi fremme. Dette sporene vi har etter den gamle bosettingen. Det finnes ikke noe mer. Stolpehull som viser hvordan husene kan ha sett ut. Og ut fra disse stolpehullene finner vi formen på husene med store takbærende konstruksjoner og en vegg rundt. Diskusjonen har gått på hvordan et hus kan ha sett ut på Sørlandet. Hvordan kan et hus ha sett ut I Høvåg? Det ingen som vet det.
Men det vi vet, det at vi har en felles kultur med Jylland, og at det arkeologisk riktig å gå til Jylland og se hvordan de gjorde det der. Dette Høvåg. Dette den delen av Høvåg som ganske ukjent for de fleste høvdinger. Kåsefjorden kommer inn her. Når det kommer fra byen, så kjører det denne veien her. Her Høvåg kunsthåndverk. Dalekjønn, Sandvann. Her Randvig. Kanskje vi skulle prøve å få stilt det litt skarpere. Dette et av bildene ifra den målingen som var i fjor, 16. mai. Her Bronsedalen. Her vi skal bygge et lite småbruk, sånn som det kan ha sett ut i Høvåg for 3800 år siden. Et lite hus med aktiviteter rundt. Dette området skal huse den første bronsealderbosettingen i Høvåg på mange år. Et sånn et hus. Eiketømmer er det vesentligste i konstruksjonen. Som dere ser, så dette et jernalderhus som blir bygd. Og vi skal bygge et bronsealderhus. Altså må vi hugge stokkene med flintøkser. Og i og med at jeg ikke kan, og svært få, kan lage flintøkser, så må vi jukse litt, Ingrid Espelid-opplegget. Det er gjort så mange eksperimenter i Danmark, og også i Norge, på å hugge med flint, at vi vet hvor lang tid det tar. Så når vi begynner på dette, så må det tilgi at vi kommer til å bruke øks. Men her ser dere etableringen av et av de danske husene. Det delvis folk som går på tiltak fra arbeidskontoret, og delvis folk som tent på ideen som holder på med dette. Bak står der arkeologer av alle slag. Det Jochen Kumber, som fylkesarkeolog i Hedemark, som rent for å være den store på disse tingene. Og han hadde fått mange tilbud, og jeg var veldig glad når jeg fikk en telefon fra han som han sier at prosjektet i Høvåg er det mest interessante i Høvåg i Norge. Jeg vil veldig gjerne stå ansvarlig for dette. Og han kommer ned nå i neste uke. Senest i dag så hadde jeg med folk fra Arkeologisk museum i Stavanger. De skal bygge tilsvarende i Ryfylke, og vi har innledet et nært samarbeid med de husene de skal bygge der inne i Ryfylke og det vi skal bygge her. Her ser vi reisingen av den første stokken i det nye langhuset. Og det veldig ofte når man har utgravinger at man under dette stokkfestet finner offergaver. Det var vanlig at man offret til gudene når man satt ned første stokken. Bare litt om selve konstruksjonen. Vi skal bygge dette huset vårt ned mot Dalekjønn. På et sted som ifølge Perry Rolfsen det godt kan ha ligget et hus. Oppsettingen av et hus som dette krever muskler. Jeg pleier å si det krever mange manns arbeid, men også kvinners arbeid. Vi ser her fra Danmark, dette venneforeningen i Nesby, som holder på å sette opp dette huset. Og der mange tunge løft. Og der mye fin snekring. Men vi skal huske på at våre forfedre utmerket godt visste hvordan disse tingene skulle gjøres. Her ser vi hvordan de med muskelkraft i gang med å reise de lange dragene som skal være huset. Det huset vi skal lage, temmelig identisk med dette,
eneste forskjellen vil være at stokkene rundstokker, de stående stokkene. Vi skal ikke hogge de til. Vi skal bare barke de. Huset vil være en cirka 15 meter langt, 5 meter bredt. I den ene delen som vi kommer til senere, så vil det være dyr. Her ser dere litt av detaljene på hvordan huset blir. Igjen, litt av dimensjonene på dette. Dette er jo snakk om, for det første, så ble jo sånne hus reist på den gamle dugnadsånden, i den gamle dugnadsånden. For det andre, så er det da den første bonden som kommer til et sted som setter opp dette huset. Jeg føler meg jo litt, selv om det har bodd folk i dalen i uminnelige tider, så føler jeg meg litt som den første bonden som setter i gang med et prosjekt der. Og så har jeg jo bondekona med på dette. Her litt av konstruksjonene. Det er nydelig arbeid, og jeg vil jo anbefale, hvis dere kommer til Danmark, at dere reiser og ser på disse stedene. Det finnes en del av de i Danmark. Det prosjektet vi setter i gang med i Høvåg, er det første av sitt slag i Norge. Og det er jo litt spennende. Så jeg kan jo bare sånn en passant si at når jeg ringte til Moseid, etter at Anna hadde skrevet om det i vår eminente avis som du har lagt så mye reklame på, Så snakket han stygt til meg, Moseid, og så sa han at det er denne ideen her, liksom. Fy, den kunne han godt ha overlatt til de. Da tror vi han selv. Det var jo veldig viktig, det kultiske, for forfedrene. Dette er en sten fra Danmark, og stenene, altså, vi har ikke helleristninger på Sørlandet. Vi har på Lista, og vi har bort i Vestfold, men ikke for Sørlandet. Og jeg hadde en lang prat med professor Hagen om offer, og han sier at det er jo mulig at de tegnte, for det har vi mange helletegninger, at de brukte oker og fett i en blanding og tegnte dette. Jeg har tatt med dette for å vise at på enhver ny bosetting så vil det være en kultplass. Her har vi skålgroper og fotavtrykk. Hvis dere spør meg, og det er for noe, så må jeg svare, det vet jeg ikke. Og det er det ingen andre heller som vet. Fotavtrykk kan være det man hadde lov til å tegne av gudene, nemlig føttene, for å vise at de har gått her. Det er helt umulig å si hva det kan. Rundt huset, altså når vi er ferdige med de lange bærende konstruksjonene, så skal vi sette en allé av stokker rundt huset. Her ser vi de er ute og begynner å hugge. Dette er ytterveggen. Det huset vi skal bygge i Høvåg vil være temmelig likt det vi ser her. Og vi skal ha en spørrerunde efterpå. Og der må bare kviste med, altså. Der må spørre og spørre og spørre. For det er den eneste måten som en kan greie å komme videre på. Her står vi klar til å reise ytterveggene. Her ser vi hvordan veggene ble reist. Veldig mye av konstruksjonen ble festet med skinnremmer. Praktisk arkeologi, sånn som det vi skal gjøre her, gir en del svar på ting. Blant annet, dette skinnet, brukte de først høstslakta dyr. Og det gikk ikke. Skinnet var for fett. Altså, gjennom praktisk erfaring så fant man ut at vårslakta dyr egnet seg mye bedre til å binde sammen et hus enn høstslakta. Og det er sånn, selvfølgelig våre forfedre visste dette. Vi vet det ikke. Jeg har prøvd å få folk til å lage vidjebindinger for meg. Svært få som kan lage det. Her ser vi litt av konstruksjonen fra leire og et av langhusene hvor en del av detaljene ble bundet sammen. Det gikk med, jeg tror, 20 huder bare til det ene huset. Når veggene står oppe, så bruker de flett og flette
så fletter de veggene. Du ser disse tynne linjene som de trer innimellom. Men en, bare en vidjevegg ikke god nok. Så det må enda mer på. Her ser vi veggen. Og den står klar til neste prosess. Leire. Leire er en vesentlig del av huset. Selvfølgelig håper jeg jo å finne et leirtag ved siden av der vi skal bygge huset. Jeg håper jeg skal finne det. Hvis ikke så får jeg gå på bygda og spørre om det noen som har noe leire å være av med. Leiren til veggene skal blandes med halm og møkk. Og det er en fantastisk morsom opplevelse, spesielt når leira er varm og god, å stå og blande den. Det ser ut som de virkelig koser seg. Og vi skal huske på at det går med 50 tonn med leire til et sånt et hus. Trillebår, før julet har kommet til Skandinavien. Hvis du ser på vedkommende som går bak oss, så kan man tenke seg at det har vært en lang, varm sommer, og god av solbett. I første omgang kastes leira inn på veggene for at den skal komme riktig godt inn I mellom midjene. Og her resultatet. Her står huset med veggene ferdig. Når det har tørka, så tar en rett og slett opp blandet leire og vann og koster det på, slammer det. Så får man en fantastisk vakker vegg. Og en har funnet en liten bit av en vegg som forfedrene våre har malt på. Et fantastisk blått mønster. Jeg har lurt på hvordan de har fått det til. For de må jo ha noe kobolt. Antagelig har det vært noe kobolt I nærheten. Taget. Taget er nok noe av det som vekker problemer. Her de I gang med å legge skjelettet. Og her ser vi det halvferdige huset innenifra. Et hvert hus med respekt for seg selv har et hjerte, og hjertet I huset må være døra. Om de I bronsealder har gjort så mye for døra, det vet jeg jo ikke, men det fantastisk arbeid. Og døråpningen. En har et eneste funn som sier at døråpningen ca. 1,60 meter. Og det som jeg sier, det jo mulig at det var en bitteliten bonde som hadde dette huset. Og hadde det så lavt. Men det har liksom, dette noe av det eneste vi har å forholde oss til. En dør på 1,50 meter. Her ser vi hvordan døren felt inn. Jeg synes det et vakkert arbeid. Det et ferdig hus. Det et ferdig hus, sånn som det kan ha sett ut I bronsealder. I østenden staldelen, I vestenden bor menneskene. Hvorfor øst-vest? Jo, dyrene holder til I øst. Om vinteren har vi østavind, da kommer den gjennom stallen og gir gratis varme fra dyrene og inn til menneskene. Om sommeren det vestavind, og all den vonde lukta fyker ut andre veien. Altså, forfedrene våre visste hva de gjorde. Her har vi interiøret fra et hus. Og dette jo veldig suspekt. For det ingen som vet hvordan det ser ut inni. Men det jo eksperimentell arkeologi. Å prøve å innrede et hus. Prøve å bo der noen uker I året. Og se hvordan dette her Vi ser sengebenkene langs veggen. Vi ser bakerovnen I bak der. I det hele tatt, sånn kan det ha vært. Danskene elsker å legge leirkline på gulvet. Det jo da et problem hvis det kommer sånn som vi ble senere. Kvinnene har jo alltid likt å fjonge seg. Og her har vi litt av kvinnens pryt. Dette beltespenner, de ganske svære. Og de må være forferdelig vonde å gå med. Og det enda ingen arkeolog, men det kanskje fordi det så få kvinnelige arkeologer, som har greid å finne ut hvordan disse her har fungert. På en måte det kanskje små esker, at det har vært noe inne I det. Vi vet ikke.
La oss gå tilbake litt til aktivitetene som vi har tenkt å ha på gården vår I Randvikdalen, eller I Bronsedalen som vi kaller det. Bronseplassen, det jo litt mindre enn gullplassen da. Ull vesentlig, altså at vi kan ha klær på kroppen vesentlig. Og hele prosessen fra klippinga til håndtegn, til plantefarging og frem til forskjellige spinnemetoder kommer vi til å ha som kurs og som levende aktivitet både for skoleunger på vår og høst og for turister og andre interesserte på sommerstid. Dette en oppstavvev. Dette den samme typen vev som billedveversker. Billedvevere I dag bruker å veve billedvev på. Mat vesentlig. Uten godt mat og drikke så duger ingen av oss. Her har vi fra innenfra et av husene. Og det en ting vi skal huske på her, det at taget av siv. Så hele tiden som man passer på dette bålet. Det ikke så mange gnistene som skal til. Så får han problemer med forsikringer. Her ser vi litt av leire. Altså, det å forme I leire kommer også til å være en aktivitet vi kommer til å gjøre. For alt det som blir brukt til mat, til melkesiler og det hele, skal laves. Her ser vi en jente som sitter og lager leiver for å lage kanskje en av de krukkene som står foran. Det jo keramikken som gjør at vi kan tidfeste steder historisk. Korn også viktig. En del av de arkeologiske forsøkene går ut på å prøve de gamle korntypene. Gå I genebankene og få tak I korntypene og prøve å dyrke dem. Og så begynne å bearbeide dem og gjøre dem om til den maten vi lever av. Her en gammel skrubbekvern. Det jo klart, dette den første måten å skrubbe korn på. Senere kom dreiekvernene, og så kom vi over I den mekaniske tidsalderen. Dette sånn som vi kommer til å gjøre det. Her har vi noen som lager brød. Det jo ikke så langt ifra det Ingjerd gjør når I bygdebua. Det jo ikke så langt ifra den måten som alle damene her, eller mennene her, har lagd brød på opp gjennom tida. Det har ikke forandret seg noe. Altså, vi skal jo huske på at det vi lever av I dag nøyaktig det samme som de levde av I tidligste steinalder. Det maten som kommer opp av jorda. Her har vi en bakovn. Prinsippet det samme. Og denne bakovnen her fra bronsealder. Og så hun pakker inn brødleivene I sånne små blader. Og danskene har en del gode triks på sånne velsmagende blader som de kan pakke det inn I. Sånn at brød blir lidelig godt. Urter. Vanlige syreblader. Gjør seg også godt I en salat. Den skal vel bare kanskje være forsiktig. Ikke ta for mange. Det kan være litt hardt for mye. Her har vi en bålgrop. Jeg har sett for meg I Bronsedalen helstekt smågris I grop. Det høres veldig godt ut, og det godt. Altså, det mye arbeid. Altså, alle steinene skal varmes opp, og de skal ned I denne gropa, og kjøttet skal pakkes inn. Men du kan tenke deg den duften som kommer opp av dette, og den forventningen det når en skal få maten. Røygovner, kaldrøkt makrell. Jeg vil jo tro at røygeprosessen den gangen og nå ikke så forskjellig. Og til slutt altså et godt måltid rundt et bål. Vi litt plaget av myggen der oppe, så vi må vel ha maten litt tidlig, men jeg tror vi skal greie å fikse det også. Dette hvordan danskene gjør det. Jeg har lyst til å gå ut porten fra det stedet vi har sett, og så bare ta en rask tur gjennom Norden for å se de forbildene vi har
Se dette håndverket her. Dette et hus ifra sen neolitisk tid, altså overgangen mellom steinalder og bronsealder. Sånn så husene ut da. Og det ikke så langt ifra det huset som jeg viste dere ifra jernalder. Dette ifra Skåne i Sverige. Og en del av eksperimentet med å bygge huset, det huset vi skal gjøre, det å se hvor lang tid det tar før et sånt hus detter ned. Men det også en del av eksperimentet. Her har de i Skåne også lagd en kultplass. Det ser ut som sånn som vi så det på indianerfilmerne. Men fantasien, vi har jo fantasi alle sammen som vi kan lage mye. Her innifra et av husene. Og en ting som litt verdt å merke seg, det jo dette skinnet som henger over bordet for å fange gnistene før de kommer opp i taket. Bålvakt viktig. Og også hvilken ved en bruker. Ved som ikke gnister. Dette fra Vingstedt. Det var inngangen. Jeg måtte ta med den høna. Det var en fjerdeklassing som var på leirskole der, som hadde hogt hodet av han. En liten gutt. Og han satt i en krok med tre jenter rundt seg som trøstet han. For dette var en forferdelig opplevelse. Tenk å ha hogt hodet av en høne. Men det skulle de da bruke til hønsesuppe senere på dagen. Og de lærte litt av hvordan gårdsdriften er. Dette min utkårede. I eike. Altså, dette de eldste båtene som vi har funnet. Vi har funnet de tilbake igjen, helt til tidlig steinalder. Og som dere så på et av de første bildene, så ligger jo Bronsedalen ned mot Dalekjø. Og vi har tenkt å hogge noen eiker, sånn at folk har mulighet til å padle rundt. Det eneste jo selvfølgelig den der forbegredelige redningsvesten. Den hører ikke, altså, vi må ha den, jeg kan ikke ha noen sånn unger som ligger og hojer på hjelp der ute i vannet. Vi prøvde jo også å lage ild på den gamle måten. Og Elis sa at med litt trening så hadde hun greid det. Der kom røyk opp av det, men det var også alt. Men dette jo også en del av moroa, å kunne gjøre disse tingene. Prøve å se hvordan det fungerer. Her har vi et annet hus. Jeg har bare tatt med dette her. Det fra Holufs gård utenfor Århus. Bare for å vise litt hvordan de kan se ut. Her andre hus. Altså, jeg synes jo de vakre. Noen synes sveiservillar vakre. Noen synes tinghuset vakkert. Jeg synes i hvert fall dette fint. Dette ifra Tanum i Bohuslen. Alle disse stedene vi har sett nå, har vi innledet et ganske godt samarbeid med. Og jeg sier jo, takket være at jeg har holdt på med å skrive denne her romanen ifra Bronsealder, så har jeg fått med såpass viten at jeg kan snakke med arkeologene. Jeg kan snakke samme språket som de. Og dermed så åpner dørene seg litt lettere. Utenfor, altså dette en Nertsus, en kvinnegudinne, som funnet, tilsvarende funnet i myrer i Danmark. Antagelig vært en del av fruktbarhetsritualene. Det vet vi ikke. Jeg synes den var ganske vakker. Og jeg må jo si at det var leirskole her, og jeg fikk fortalt hvor andektige ungene gikk til disse stedene, og ble fortalt om forfedrenes naturreligion. Og også i konfirmasjonsundervisning ble en del av dette brukt. Vi nærmer oss slutten på reisen. Båtsymbolene har holdt seg helt frem til våre dager. I langskipet i Høvåg kirke så henger der en båt. Og en skal se at den har røtter tilbake igjen til forfedrenes helleristninger på Tanum.
Jeg vil avslutte bare med å vise at vinteren også kan være vakker. Og jeg håper at det der fikk litt inntrykk av hva det vi holder på å gjøre I Ranvikdalen. Neste gang jeg kommer og holder foredrag, så det med egne bilder av et eget hus. Og så håper jeg at det kan ha noen spørsmål på det jeg har sagt. Takk. Sysselsetting og hva vi kan gjøre selv og hva en har råd til å betale av mannekraft eller kvinnekraft. Det jo en ting. Noe annet jo denne dugnadsånden, altså det å få gjort dette. I Danmark på Nesby, der hadde de I fjor sommer satt opp et helt hus. Det var kommet folk fra hele Europa sammen. De hadde vært der I 3 uker. De hadde bakt mat I groper på kvelden og de hadde hogt på dagen. Og de hadde hatt det sabla gøy. Og jeg må jo si, Jan Ibsen på Vingstedt, lederen på et av disse stedene, vi fikk brev for 14 dager siden, og han sier, når du kommer så langt at du skal begynne å sette opp huset, så skriv, så skal jeg tromme sammen en hel gjeng fra Danmark, og så skal vi ta en uke opp og hjelpe. Og det liksom, det danskenes måte å si at dette her gøy. Vi hadde et møte I går kveld med Trond Løken I Arkeologisk museum I Stavanger. Og han sa helt tydelig, han var med hjem og vi gikk gjennom hva han sier. Og han nok en av de fremste ekspertene på dette. Det ikke galt å bruke den nordjyske kultur og det de bygde der på Sørlandet, Vestlandet. Altså, arkeologene vil ikke komme og si at det feil. Det klart, huset med steinmur, Sigurd Grieg, hadde en utgraving av jernalderhusene på Lista I 30-årene. Og det steinmurer. Og det klart man tager hva man har. Og det har vært litt av mitt problem oppi dette. Nå har vi fått Jokken Kumbor til å stå ansvarlig, faglig ansvarlig for dette. Og han rent for å være den fremste eksperten på disse husene faktisk I Europa. Og jeg sier, det Jokken sier riktig, det godtar jeg. Og han har sagt, leire vegger. Jeg leste I Stavanger Aftenblad for lang tid siden, det var minst 2 år siden, om et prosjekt borte på, jeg tror det Jelsa I Ryfylke. Hvor de har funnet rester av slike landhus eller stolthus, hvor det helt tydelige avsetninger I torvgrunnen. Har de referert noe til det, disse arkeologene der? Ja, jeg kjenner vel dette fra Ryfylke, dette Forsand-prosjektet. Ja, Forsand, Jelsa. Ja, det jeg kjenner best, og jeg samarbeider jo nå, med arkeologene som jobber på dette prosjektet. Senest I dag hadde vi et møte hvor en del av de erfaringene vi trekker på vårt prosjekt skal de bruke når de setter opp igjen hus der inne. Nå har de en fordel som vi ikke har. De har en kraftkommune som finansierer det. Men så har vi en fordel som de ikke har. Vi har egen grunn. For de har vrange grunneiere. Så jeg vet ikke hva som best I grunn.
tror du hadde tatt et flyfoto der, der kunne du se gropene etter stokkene, men da ja. Stod ikke de parallelt. De stod mer som en elliptisk form, ja. Sett overfra. Hvis du, ser, hvis du så på de, så det runde ja. Vegger. Det ikke rette vegger. Nei. Et annet spørsmål i samme slengen. Vi så jo på bilen at det var åpent bilsted og sånn midt på gulvet, men jeg kunne ikke se noe åpning i taket og jorde. Nei, det, det har du rett i. Det må jeg legge inn et bilde av. De har i hver gavel ja, i hver gavel har de et stor, en stor trekantet åpning som du lårer ned innenifra. Opp og ned. Og på denne har de, på samme måte som på jordehullene i noen røykstover, trukket med, med skinn. Veldig tynt skinn, enten vomskinn eller jeg vet ikke hva. Sånn at du får en viss gjennomskinnelighet. Jeg har jo undersøkt litt om røykutviklingen i rommet, hvordan den Og den ikke så forferdelig. Altså, vi var inne i noen hus som var i full fyr på bål, og ungene lagde mat, og, og så videre. Det var ikke så ille. Jeg hadde trodd det skulle vært verre. Så, men det er jo en del av eksperimentet, å se hvordan, dette, hvordan det fungerer. Jeg kunne ikke se en innvendig skillevegg mellom fjøs og bolig. Nei, det også da, nå, nå kommer du, dette første gang jeg kjører disse bildene, ser du. Der som regel en tynn flettverksvegg som deler huset på langs inn til dyrene. Bare, en, du kan tenke deg stokker som står med fletting. Det det som mellom. Så dyrene går ikke sammen med, med mennesken. Skal vi huske, i bronsealder er det varmt. Dyrene beiter ute hele året. Der kanskje 2-3 dager i løpet av vinteren som der snø. Men der rovdyr. Altså, i Høvåg der både bjørn og ulv og alt mulig. Ja, der må spørre, altså. Det er jo litt flaut å spørre. Men kom igjen. Men jeg hadde håpet at en eller annen skulle røve seg her på 10 bakgrunnsalder. Det var det jeg prøvde. Ja, det var det jeg prøvde innledningsvis med å ta denne innledningen. Du har steinalder. Ja, den slutter. 1800 før Kristus. Så går du inn i bronsealder, og så deler du opp bronsealderen i mange små perioder. Så går bronsealderen ca. 500 før Kristus over i jernalder. Og jernalder holder seg til en ca. Ja, 1200-1300 etter Kristus. Og i jernalder har du vikingetid og alt dette her. Altså, husene du visste bildet her nå, de ligner svært på de husene som ble konstruert på Nordsida han i Folkland etter at det hadde vært her. Det er veldig liten forskjell i husene ifra slutten av steinalder og helt frem til jo, altså disse, disse husene som vi kjenner fra Setesdal og så videre. De, de husene der. Men man begynner å endre litt på teknikken og så bruke stokkevegger i stedet laft. Det den store forandringen. Men altså, skal huske på det veidesamfunnet, det jegersamfunnet som du hadde under steinalderen. Det ikke så langt ifra noe av det samme du hadde oppe i Bykle helt frem til, til, til mellomkrigstida. Det sant altså. De hadde en del redskap. Det den eneste forskjellen. De hadde givær. Men altså selve jegersamfunnet er noenlunde det samme. I grunnen så har den store endringen i Norge kommet ja, i dette århundret. Og det er jo nå vi har fått de store omveltningene. Før det så, så var det veldig pøl. Gårdsdriften var den samme fra generasjon til generasjon. Man må forstå dette samfunnet også som et byttesamfunn. Altså penger er ikke kommet. For det første så ble jentene ble lovt bort på samme måte som de gjør i Pakistan og India i dag. Det, det er noenlunde det samme fenomenet der. Og du har store gaver som skifter eiere. Og bronse gir mye status.
Det klart, vi har jo i Norge nesten ikke funnet fra bokser, eller vi har nesten ikke bokser her. Det kan skyldes at vi ikke har funnet det. Men også det at bronse, flint, når en flintkniv går i stykker, så går den i stykker. Så det var hiva. Men bronseting går i stykker, så putter du den opp i en digel, og så smelter du den, og så lager du en ny ting av den. Og det er liksom forskjellen på dette. Bronsestøybåndet er jo ganske fantastiske metallurger. Fordi sammensetningen av tinn og kobber må være forskjellig på pyntegjenstander og bruksgjenstander. Pluss at når du smelter dette her, så fyker det en masse tinn opp i lufta og forsvinner, så du må kompensere det med å sette til ekstra tinn. Og for eksempel kobber kommer fra England. Kommer fra England over kanalen til landene, og så går det oppover, og så havner de i Danmark. Og så kommer høvdingene i sine skinnbåter og padler over til Danmark med masse skinn, og så bytter de til seg bronse, og så kommer de hjem med det. Altså, det er lang vei fra England. Altså, det er lang vei på dette. Og det er jo det som er litt spennende, at du kan følge. Og så viser det seg at du finner digler som de smelter og former som de lager bronse. Det klarer nordmennene å gjøre selv. Hvis de bare får råstoffene, så lager de tingene selv. For sånn har de funnet digler til økser. Og det viser altså, det er mye mer spennende å finne formene enn øksa, for finner du formene så ser du at da de lagde det på stedet, finner du øksa, så vet du hvor den kan komme. Framdriften under forutsetning at det blir mulig å få noen sysselsettingsmidler på dette. Til vinteren skal vi hogge eiketømmer til de bærende konstruksjonene. Det dras frem sånn at det kan telges det i løpet av våren, neste vår. Sommeren 94 skal vi begynne å reise stokkene på selve grovkonstruksjonen. Jeg håper at huset kan stå innflyttingsklart sommeren 95. Hvordan finansierer man dette her? Ja, det kan du godt spørre om. Du nevnte sysselsettingsmidler også. Ja, du vet, det er jo, jeg blir sånn matt når det folk kommer og spør om penger jeg kommer til å tjene på dette. Det er jo det som er fortvilet, for det at når en skal ut og spør om offentlig støtte, så skal de jo ha sånn regnskap på hvor mye besøkende, hvor mye penger inn og hvor mye penger ut. Jeg vet ikke. Altså, vi har søkt om etableringstilskudd. Og jeg vil håpe at vi får etableringstilskudd. Og får vi etableringstilskudd, så har vi dekket arkeolog. Og hvis vi har dekket arkeolog, så har vi skauen selv. Så regner jeg med å få sysselsetting, skapemidler til å sette det opp, og dermed så går vi ut med dette. Og så regner jeg med at det skal bli en viss økning i besøket på verksted. Sånn at vi selger litt mer keramikk. Og det vi selger litt mer av keramikk, kan vi ta og dytte inn i det koster å bygge opp dette her. Nei, altså, det er jo klart, det med økonomi er et svagt punkt, men jeg håper jo at det skal i hvert fall ikke bli noe sånn, altså vi skal ikke investere mer penger enn det vi kan bære, og jeg skal ikke være sånn at vi blir nødt til å kommersialisere oss for å få inn penger. Takk for at jeg fikk lov til å komme. Jeg håper neste gang at det blir med en bildedokumentasjon av sånn lagde vi et langhus i Høvåg. Takk skal du ha. Ypperlig ut, Helge. Og min glede med å stå her og gi deg blomster, det er at jeg kan gi deg en klem.